Ikke nok at kræve en Oscar i Føringen inden den juni 12. Andrea Hestad Bergensen overskrev på andre. Finalister to mandlige herrer. Sander Andersen, Per Morten Halvorsen, Jakob Bernstein, Eirik Nielsen, Mats Andri Steinland, Henrik Kristiansen. Første reserve Eirik Åsland Giske, andre reserve Ole Mikael Løgstad. Er det hentes av strykninger til finale, så vi har disse umiddelbart. Oscar seier igjen her. Flott syd, Rikke Nagel Kleven slår inn på 2.60.